Hallo alle sammen, i dag er det jeg som er Surprise Sunday her på Daily Vloggers TV. Mitt navn er Ole-Jan Svarkingstad, og jeg har drevet en YouTube-kanal her inne på YouTube i sånn 10 veker kanskje, vet ikke jeg. Denne veken så er temaet musikk, og jeg har tenkt å snakke om hva slags musikk jeg liker, og hva musikk betyr for meg. Hovedsakelig hva musikk betyr for meg da. Musikk betyr utrolig mye for meg. Musikk er noe som beskriver hva situasjon du er i livet ditt. Det kan jeg kanskje ikke si det om meg. Fordi jeg elsker å høre på deppige sanger, selv om jeg er dritglad liksom. Det er bare sånn... Ja, de er bare så fine, så er det bare sånn... Det er det jeg liker liksom. Så det er vel det som er typisk min musikksmak da. Og så må jeg jo si at jeg elsker Troye Sivan sin EP. Jeg har den signerte versjonen der borte, så dere faktisk kan få se nå. Her er den signerte versjonen av Troye Sivan sin nyeste EP. Som kom ut i... august. Musikk betyr utrolig masse for meg. Musikk utdyper følelsene mine. Musikk, det er liksom... Har du en dårlig dag, så er det alltid en sang der ute som kan få deg glade. Det er en sang der ute. Har du kjærlighetssorg, så er det en sang der ute som kan hjelpe deg til å komme gjennom det. Er du triste? Er det sanger til det? Er du glad? Er det sanger til det? Er du på fest? Er det sanger til det? Det er liksom... Det er en sang for hver eneste følelse. Musikk kan beskrive hver eneste følelse. Det er liksom... Sitter jeg en dag og er triste, så er det jo naturlig at jeg kanskje hører på veldig triste sanger. Men jeg må jo også høre på noen glade sanger, kanskje. Det er liksom... Sliter du, eller har du det vanskelig, så er det alltid en sang der ute som kan mytre deg opp. Hvor hadde vi vært uten musikk? Se før dere, hvis vi tenker musikk hovedsakelig ut av det. Sånn som lydspor og sånne ting. Se før dere en film uten musikk. Ja, greit, det er sikkert fint med en film uten musikk, men liksom tenk, sjåfører dere hvis at det er for eksempel alle sliter og har vanskelig og sånne ting i en film, så er det jo utrolig fint å sette på den musikken som skaper litt ekstra følelser til sjåeren. Og det er liksom, musikk skaper følelser, musikk skaper passion, musikk er livet. Musikk gjør en serie mer interessant. Musikk gjør en film mer interessant. Musikk gjør livet mer interessant. Jeg vet ikke om det ga mening. På Spotify så har vi... Fikk vi i slutten på 2014 lov til å generere en sånn ting av hva sanger du har hørt mest på i 2014. Så jeg skal vise dere tre av de sangene da. Den første sangen er Same Love av Macklemore. Og Ryan. Feet Mary Lambert. Jeg synger om homofile rettigheter og rettighetene til homofile og hvordan det har blitt i dagens samfunn. Vi tar opp dette med hatkommentarer i YouTube-kommentarer og sånne ting. Jeg er homofil selv, så jeg kan appellere en masse til den sangen, men jeg vet hvorfor jeg har hatt masse på den 2014. Can't change even if I try. Den andre sangen er Say Something. Jeg vet den kanskje er skikkelig gammel, men jeg elsker å ha hørt på den i hele 2014. Say something, I'm giving up on you. And I'm sorry the one if you want me to fail. Så er den siste, My Happy Little Pill av Troye Sivan. Den må man ha på høyt, altså. In the crowd alone, every second passing, might be I'm not home. My happy little pill, take me away. Dry my eyes, bring color to my skies, my sweet little pill. Jeg bare digger Troye Sivan, det er liksom... I ship him, liksom, en gang jeg... Men jeg behandler bare sånn, åh, Troye Sivan. Men Troye Sivan, det er sånn, åh, ja. Men nå skal jeg ikke snakke om det, men...
Jeg tror egentlig ikke jeg har så mye mer å si for denne videoen. Jeg har lagt en annen video over på min kanal igjen. Der har jeg en collab med venninna mi, som heter Lene. Jeg gjorde noe litt enkelt over på den andre kanalen da, siden jeg ville fokusere på denne videoen til denne kanalen. Så, ja. Jeg linker kanalen min i description-boksen. Og så linker kanalen til søsteren min, for hun var en veldig god hjelper under denne videoen, så det liksom, eller hjelper under lagingen av denne videoen da. Så klikk dere inn på disse kanalene, så subscribe dere hvis dere vil det, kjenn noen av videoene og se om dere vil subscribe. Og så gjør ikke denne videoen en tommel opp om dere likte den eller sånne ting. Som sagt, jeg heter Ole Jens Svarkingsø, og jeg håper dere vil følge med på meg videre fremover, for at jeg føler på meg at jeg har noen spennende historier å komme med fremover. Så snakkes vi over på min kanal igjen. Ha det da!